President, det er jo lett å forstå motstand mot å bli overprøvet isolert sett. Det forstår jeg også. Spørsmålet er jo bare hva man ønsker som alternativ for Finnmark sin del. Fordi areal og avstand er selvfølgelig viktig, og jeg gleder meg veldig til å ha faktisk nesten 3 dager på reise i Finnmark nå denne uken. Men det er mennesker som fatter beslutninger. Det er mennesker som står for kompetanse, og det er mennesker som står for politisk innflytelse. Og derfor så betyr innbyggertall noe. Derfor så betyr det noe hvilke styrker man har i en fylkeskommune, som ikke bare skal løse de oppgavene man har i dag, men forhåpentligvis nye oppgaver man skal få inn i fremtiden. Og da er det sånn at Finnmark har noen utfordringer i dag. Man har utfordringer med frafall i skolen. Man har utfordringer med å tiltrekke seg rett kompetanse. Man har utfordringer med å tiltrekke seg arbeidskraft. Og det kommer ikke til å bli lettere. Det kommer til å bli enda mer utfordrende i den omstillingen både privat og offentlig Norge er i de neste årene. Da trenger man å styrke seg. Man trenger kompetanse. Og det kan ikke vedtas gjennom et statsbudsjett, gjennom kommuneøkonomi. Det må mennesker som er politisk valgt i våre fylker og våre kommuner, det er de som må gjennomføre den politikken. Og derfor så har vi jo et system hvor man kan være uenig i Stortingets vedtak, men man må forholde seg til de. Det er ikke sånn at kommuner og fylkeskommuner kan avholde folkeavstemning for å overprøve Stortingets vedtak. Det systemet har vi ikke. Det er det ingen av oss egentlig som ønsker å ha, tror jeg. Og derfor så må vi nå forholde oss til den situasjonen vi har. Det betyr, og jeg håper, at Finnmark ser seg tjent med nå å gå videre og få på plass en ny, sterkere fylkeskommune. Det vil tjene Finnmarks innbyggere.